Takk, president. Jeg må innrømme at jeg blir litt skuffet når jeg hører mine medrepresentanter fra Nord-Norge som legger frem hvor elendig tilstand er i nord. Jeg tenker at en sånn nedsnakking av landsdelen, det fortjener ikke landsdelen. Vi har en landsdel som går så det suser og går bedre enn resten av landet. Så jeg kjenner meg ikke igjen i de beskrivelsene, og jeg ønsker også å legge til at under denne regjeringens periode så har kommunene, og også fylkeskommunene, bedre resultater enn under forrige regjering. Men der presidenten egentlig skulle ta ordet om, det var den olje- og miljøbasen som regjeringen skal etablere i Lofoten og Vesterålen. Og det har jeg jo lagt merke til i dag at en del rødgrønne representanter har nevnt den og også omtalt den positivt og viser til sine positive merknader. Og det synes jeg er kjempeflott, så det skal jeg skryte til. Representanten Siv Mossleth var også ute i et leseinnlag og sa at dette arbeidet ble startet under forrige regjering, og det er positivt feil. Jeg var nemlig ordfører i Lofoten i den perioden når den rødgrønne regjeringen satt, og det var der ideen om olje- og miljøbase kom. Vi var i møte med en miljøvernminister fra SV, men det var tommel ned fra den rødgrønne regjeringen. Synes jeg det er bra at man nå er kommet på bedre tanker gjennom at SV, Arbeiderpartiet og Senterpartiet har en positiv merknad på det. Det er lovet godt for fremtiden og for at denne olje- og miljøbasen skal bli det fyrtårnet mot miljø og gode klimaløsninger, og ikke minst beredskap for oss som bor i den regionen. Så det var dagens skryt, og ønsket de partiene velkommen etter, og på noe et område er denne regjeringen som går i front. Takk.